Takk, president. Kommunereformen har jo også andre momenter som knytter seg til økonomi. Og før jul så sendte regjeringen forslag til nytt inntektssystem på høring. KS har nå beregnet ut hvordan dette vil slå ut for de ulike kommunene, og når vi ser på det, så ser vi at nesten alle kommuner med innbyggertall mellom 10 og 20 000 taper på regjeringens forslag. Det er jo noe merkelig, ettersom regjeringens eget ekspertutvalg mente at kommuner med nettopp det innbyggertallet var en tilstrekkelig størrelse på en kommune. Så vet jeg at statsministeren er over gjennomsnittlig interessert i det kommunale inntektssystemet, så mitt spørsmål blir ganske enkelt. Hvorfor har regjeringen lagt frem et forslag som slår så dårlig ut for de akkurat dette segmentet av kommuner? Statsminister Solberg. President, det er viktig at inntektssystemet baserer seg på mest mulig objektive kriterier. Det er det som også forsøkes å gjøre i forbindelse med endringene i inntektssystemet. Og det man har valgt er å ta inn noe som Borge-utvalget utredet for cirka, snart 10 år siden og la frem. Og det er å si at politisk valgt kommunestørrelse, det skal på en måte, hvis du velger politisk, så ikke det er en objektiv størrelse som du skal kompenseres for det er ikke i tråd med inntektssystemet. Det må være andre kriterier som gjør det. Derfor så har vi laget et inntektssystem som gjør at det er avstand og geografien som har mer betydning på flere av nøklene. Så det er jo flere endringer som gjør samtidig, også i distriktsnøkkelen. Og så er den på høring, og som jeg pleier å si, vi sender ting på høring, og så får vi innspill, og så ser vi på sammenslåingen i det. Men det er viktig å se. Det som er hovedansikten er å gi kommunene mest mulig stand til å kunne gi likeverdige tjenester til innbyggerne. Innbyggerne fortjener at det ikke er kommunen du bor i som gjør om du får gode tjenester. At det er de politiske valgene, ikke bare et inntektssystem som avgjør det.